GG's. Heldigvis så hadde vi pause på. Ja. Pause på. Da ser du. Simon spiller defensivt. Simon kjent for å bli litt litt lang. Så når du sventer så klarer du dine. For det skikkelig, skikkelig stor del her. Det veldig stor. Simon, for back your space game. Som snap reboot. Det må være dine. Han hadde ganske greit hvor han hadde faktisk blitt med deg. Ja. Dekker alt dette. Du tror jeg synes Tender kaller deg smash attack. Ja. Så nå jeg bare så fint. Ja. Nå trenger du liksom ikke å holde deg litt. Ja! Så klart det skal sies. Denne popen skummel. Ja. Tender kaller deg. Jeg husker ikke helt hvem det var, men sett det før her, så handlet han om alle som innstaks med Pokemon. Ja. Gjorde han var Daniel. Kan det være. Så det en ganske annerledes matchup, men han i hvert fall viser at Pokemon hans har noen triks. Åh, jeg tror. Han har også noen triks når han har Daniel der. Ja. Største bruker av Nesik, sa klart. Så, oi. Denne her holdt han faktisk litt lenger enn de to andre. Ja, men da. Spennende å se om Simon klarer å svinne. Ingenting. Veldig tydelig å se at han har mistet om etter den første åpne. Han ble tatt av en... Hva heter han? Altså, bare fin overbyggende setter. Bare grab on. Så han blir enten litt stilt av, eller bare visst hård. Veldig bra. Tender, space game. Pass på hans sikkert. Han liksom går for ett stopp, men han har fortsatt to ganger til å gå igjen. Ja, det det. Så det mye, så det var veldig langt. Ja. Mye, det ganske bra preis, også fordi Ice Set, ja, så på våpen, så jeg står ikke så bra. Men så på våpen, men denne, akkurat denne versjonen har Nintendo spilt masse. Ja. Og der ser vi allerede. Det tok sånn cirka 2 sekunder. Ja, det gjorde det sånn. Kjempe håp. Kanskje... var det helt optimale med tanke på at den har all den dype flekken? Ja, og på Yoshi's også, så er det jo... Det er jo en ball de alltid ser strike til. Og de beste de har også spilt. Så Nintendo sa tidligere at han mest hjemkjent på Nintendo. Hva har tatt to? Toolstocks, Nintendo. Ja, der kom til Nintendo. Det var litt av en start Nintendo kallet. Ja. Men Simon... skal ikke vinne flere Simon. Gunner dere Nana engang? Nei. Han skulle gjøre mye, mye bedre dette stoppet her. Ja. Han hadde en ekstremt rød start. Han har begynt å... det ser ut som Nintendo kan vise litt om en tid. Men der får han... ja. Yeah!
ja, det der var jo akkurat det Max Simon ønsket. Ja. Men han dropper det. Simon er så døy. Det fortsatt, det skal ikke mye til for å bli litt noen av dem egentlig. Nei. Hvorfor? Tid til nå. Eller noe sånt. Men alltid sender fenger også på en danser. Det gjelder jo egentlig for Maximo også. Ja. Så der med down there! Ja, der. Sender vi klør seg. Altså, du kan ikke klare til å klare til 200 her da. Ja. På Yoshis! På Yoshis. Av alle baner. Det jeg synes. Ja. Wave dash til å prøve å få en grab. Siden om de ut og på over 1%. Det der er nøyaktig, det Simon trengte. Når du trenger å klare det på 1%, så ser du at Simon da der bare går til en ekstremt ny ut av det sånne. Og det gjør han. Så det også for mulig for Simon. Så fortsatt å spille safe, så gjør han. Oi! Det der! Herre. Er det han trengte. Simon absolutt kommer seg på beina. Det var egentlig bare det at han hadde en røff start. Ja, han hadde en røff start. Ekstremt røff start, faktisk. Men plutselig bare strekket han opp, ass. Oi. Nå det plutselig nesten litt. Det startet med at Nintendo fikk to sider til dem. Nå det last stop. Yes. Og Simon har bare 43%. Nei, så dyr han ut. Åh, det der var synd med DI'en, altså. Han følte seg sikkert safe, fordi han så at han gikk på veldig splittet. Så han gikk for Nana, for en tipper, men så kom... Det var synd. Han fikk inn mye bra på skuttene. Ja, hvis han begynner å gjøre det. Har... Så han har allerede på en måte startet bedre, ja. Ble ikke voblet her til 2 sekunder og har allerede fått inn noen hits. Nei. Og så kommer Nana seg tilbake til meg. Du går så hardt ut for å få Nana. Og så blir du voblet med en gang til meg. Dette her er ikke det Simon ønsket. Er fortsatt bedre enn 2 første stops. Det er det. Han ruller på øynene. Oi, og der dropper han opp. Og nå skal vi se om ikke Nintendo klarer å gjøre sitt likevel. Oi! Hva var det som skjedde der? Jeg tror Nana kanskje redde. Han smashet C-sticken ned, og så... Ah. Det gikk jeg. Men nå... Begynner å se en ut for Maxima. Han ruller på øynene. Takk, takk. Men der, for ikke. Og det det. Det var Nana! Klart det Nana, men tross for det så har han egentlig skjedd litt med å prioritere Nana. Han har aldri... Helt sett, egentlig. Dette... Jeg skal ikke si at det over, men dette røft. Ja. Oi! Litt crazy der. Oi, det bør... Nei. Han har fortsatt ikke noe hopp. Åh, misser så vidt! Så kommer det. Det tok seg litt tid til å bare... ...puste ut. Åh, nei. Det er ingenting. Dette er veldig skummelt. Åh, nei. Han har nok jo da. Åh, nei. Han gjør en bunker for leis. Se her da! Du kan ikke la din tenner leve så lenge. Du gjør ikke sånn. Ja. Men Ramon... Ja. Oi. Åh, nei. Han må slutte å grabbe en. Ikke så slutt med å... ikke shield grabbe. Som han har...
happy å spille New Spaces. Ja. Kan ikke skivgrøv Ice Cream som er kanskje bare det nettopp det som er så Der stil, var det litt Randall Funk, eller? Nå, spørsmålet. Oi, det spørs ikke. Da har vi tønner på taket i mitt fag. Yes. Jeg ikke helt sikker på hvem som møter hverandre I Loser Quarters. Jeg vet at, skal vi se, Chris X møter nå Simon I Losers Semis.